Vianna Rollins. Bane 4, nummer 3 fra høyre. Ja, meget rask ut fra start på Vianna Rollins. Drar fra resten av feltet som bare det. Og så kommer vel Cindy Bio fra Frankrike. Gladvis opp her. Kan det være en annen plass? Det russisk på annen plass. Og 12.55 på Vianna Rollins i svak medvind. Ja, samme tid som i forsøksheatet i går. Det vel bare glad at det har kommet skikkelig gang i mesterskapet. Ja, det jo prikkfritt gjennomført. Det ikke noen store feil som jeg klarer å se i hvert fall. Og så nok jeg fornøyd med det her, 12.55. Han får 12.54, offisielt. Så det ganske stor avstand tilbake til resten av feltet. Og hyggelig for russerne selvfølgelig at Julia Kondakova tar andreplassen. Og det gjør hun på 12.73.